Ok, nå har vi lagt bak oss Gaza og gaten og den lange muren. Ja. Og her har vi Dan Børge. Ja, det er jo strevsomt å komme ut av Gaza. Strevsomt å komme inn, men i hvert fall strevsomt å komme ut. Og derfor må vi ha en liten pust i bakken her ved første stoppested som er mulig for å få en forvisning. Men altså, det er slik at du går gjennom flere sikkerhetspunkter, virker veldig unødvendig. Det er veldig sånn, det er liksom sånn at du føler at du er en skummel liten drittsekk på alle mulige måter, og det synes jeg er litt unødvendig. Man kan behandle folk med respekt fordi man skal passe på at de ikke rammer seg våpen og byr på en overraskelse. Gardermoen, betydelig bedre der inne i himmelporten i forhold til Gaza-overgangen på vei inn i Israel. Det er viktig. Var det bra for dere der borte? Ja, altså det er jo provoserende å gå gjennom en kilometer med gang og så gå gjennom kontroller der de snakker til deg og veldig overfra ned, Tone. Ja. Jeg synes det blir en god historie av det, og en liten blogg kanskje, og ja. Hvis det er Israel har gjort dette for at de skal få flere blogger, så har de lykkes.